Velkommen. Vi skal nå gjøre om et tall i titallssystemet til et annet tallsystem, tretallssystemet. Vi må nå bruke en annen teknikk når vi skal gjøre om et tall fra titallssystemet til et tall i åttetall eller 16-tallssystemet, så husker vi at vi kunne gå via totallssystemet. Men skal man gjøre om til andre tallsystemer, så kan det lønne seg å bruke en annen teknikk. La oss først se på tallet 17 i titallssystemet. Vi skal nå gjøre det om til et tall i tretallssystemet. Og før vi gjør det, så la oss se litt nærmere på tretallssystemet. Tretallssystemet er et posisjonstallsystem som alle andre tallsystemer vi har sett på. Eneste forskjellen er at hver plass er en potens med grunntall 3. Så første plassen har verdi 3 i nullte, neste plassen har verdi 3 i første, 3 i andre, 3 i tredje, og så videre. Det betyr at den første plassen er eneplassen. Den neste plassen, tre første, det er treplassen. Tre andre er ni, så her har vi nierplassen. Og 27-plassen. De tallene vi har tilgjengelig i tretallssystemet, det er 0, 1 og 2. Akkurat som det høyeste tallet i åttetallssystemet var 7, og det høyeste tallet i 16-tallssystemet var 15, så er det høyeste tallet i tretallssystemet 2. Så når vi kommer til 2, så må vi benytte oss av plassen til venstre. La oss nå se hvordan vi kan få 17 over på dette tallsystemet. Da må vi se på verdien til plassene. Og 27, den er større enn 17. Så hvis vi setter noe her sånn, så får vi et tall som er større enn det vi har, og det kan vi ikke. Så den neste plassen vi må se på, det er 9-plassen. Og setter jeg da en 1-er her, så betyr det at dette er en 9-er. Hvis jeg setter en 2-er her, så betyr det at jeg har 2 9-ere. 2 9-ere, det er 18. Og det blir da større enn 17, så det kan jeg ikke gjøre. Så her må jeg plassere 1 9-er, og så må jeg trekke 9 fra de 17 jeg har, for nå har jeg brukt opp 9 av de 17 jeg skal plassere. Og hvis jeg trekker 9 fra 17, så skal jeg få 8. Så da er 8 som jeg må få plassert der. Den neste plassen er 3-plassen. Og hvor mange 3-ere kan jeg ha uten å gå over 8? Da ser jeg at 1 her, det blir 3. 2 blir 2 treere, som er 6. Og det er den høyeste verdien jeg kan ha. Så siffra jeg plasserer her er 2, fordi da er dette 2 ganger 3, som er 6. Så må jeg trekke fra 6, fra det tallet jeg har, og da sitter jeg igjen med 2. Og de siste 2 kan jeg plassere her, fordi 2 er det høyeste tallet på eneplassen. Og da har jeg fått plassert vekk de siste 2, og jeg har 0 i rest. Og jeg har gjort om tallet 17 i titallssystemet til et tall i tretallssystemet, 1, 2, 2 i tretallssystemet.